Yes. Da jeg på vei ned til Oslo for å hente den andre fiskeren, Øyvind. Så skal vi dra opp igjen om 2 dager og fortsette med fiske. Så vi ser hvordan det går. Vi kommer tilbake. Hei, dette er sånn. Hold den hjemme. Den på? Ja. Ja. Da må vi sette oss ned. Da var vi framme på Møkkatjern. Har du trua? Da får vi et nytt år. Ja, trua. Har du? Ja. Nå har jo du fått noen bra allerede. Så da regner jeg med at når jeg kommer så blir det enda bedre. Det pleier å bli sånn. Vi skal se. Plutselig den blir heftig. Yes. Vi da, filmer igjen. Nå har vi gjort klart det meste. Nå drar vi ut. Om et par minutter. Har du pakket ut maten? Yep. It's a little spider. Ja. Skal jeg ta hoven, eller? Vil du? Ta den i hoven, da. Eller bare løft den ombord, eller? Ja da, den er jo. Nå har Øyvind hamnet på dette fluekjøret. Her er bare å legge opp dette. Er ikke ute etter 500 gram sider vi her? Every day, every day, every day, every day.
kjempe. Men fisk allikevel. Ja, etter en liten middagspause så er vi ute på fjorden igjen. Og da har tåka lagt seg. Så vi sliter med å se land. Men det skal ikke være noe problem. Vi har allerede fått to gjedder. Og begge har tatt svartsunkeren. Og den har egentlig tatt 9 av 10 gjedder i dag. Kan vi si. Så det virker som at den er effektivt, og den må vi kjøpe noen flere av, tror jeg. Møkkakjern! Hva tipper du? Tipper den er 3. Den var litt slank da. Møkkakjern! I år? Kjenn at skala munnen da.
navn, da.